Hos oss så utvikler vi og driver digitale tjenester som effektiviserer, samhandler og forenkler dialogen med det offentlige. Både for privatpersoner og virksomheter, og også for frivillig sektor. Utfordringen vi hadde før Innovasjonslaben at vi hadde en del proprietære interne løsninger som var utviklet selv. Og de fungerte jo greit nok til sitt formål. Men de var vanskelig å debugge, det var vanskelig å utvikle, det var vanskelig å skalere med de løsningene som var laget internt. Så med reddhet så har vi jobbet sammen med å ta en bruk en del community-baserte løsninger, en del verktøy som utviklet i det cloud native landskapet, som vi har brukt og som gjør oss at vi kan skalere raskere, bedre, mer effektive, og gjør at egentlig vi kan bygge på det som og bygge videre for å utvikle et enda bedre produkt i fremtiden. Det jo et bredere perspektiv, for plattformteamet må jo som et team forholde seg til resten av organisasjonen, og derfor har vi i Innovation Lab også tatt med medarbeidere fra andre avdelinger. Vi har arkitekter, vi har selvfølgelig systemutviklere som representerer kundesiden, vi har UX-designere, altså vi har flere typer roller som involvert og gir oss nye perspektiver hele veien, som i sum gjør at vi får utviklet plattformen best mulig. At vi leverer bedre produkter, leverer dem raskere, har mer effektiv feilretting, og det raskere for dem som bruker tjenestene til Brønnøysundregistrene og se forbedringene som skjer. Utnytte den plattformen som vi har investert så mye i for å ta den best mulig i bruk. Og Innovation Lab gjør jo det at man får utnyttet teknologien. Men det gjør også det at vi får bygd prosesser og kultur og organisering rundt teamet som er satt til å drifte og forvalte plattformen. Så har vi også hatt et fokus på å utvikle prosessene spesielt knyttet mellom IT og forretning, som er veldig viktig, slik at vi har en felles digital plattform å stå på. Så ser vi at de har gitt og vil gi store verdier i forhold til både måte å jobbe på i fellesskap, hvordan teamene jobber i fellesskap, og at vi da får forsterket på en måte det vi har gjort på den tekniske plattformen. Og vi ser også det at et veikart for fremtiden begynner å legge seg, og det blir veldig spennende for oss å videreføre videre.